con có mẹ đúng đây là phải Guarda, Diana, non è che vi sto fino a prova o segna amore di tu, ska vi se ora un de roa sha. Lit o de io rai at ska prova så da nu stilla me lit. Kan vi se. Gro Helen foretar en såkalt balansering i et forsøk på å eliminere årsaken til forstyrrelsene i huset. Men etterpå får hun beskjed om at her må det mer til for å gi familien husfred. Der var han godt. Det er noe mer jeg skal gjøre. Jeg skal se lys på dere to.